Hallå och välkommen till en ny video. Idag är vi i Minecraft. Jag har varit inviterad på en liten server för att se på en väldigt liten båt. Den är inte stor i hela tatt. Vad så kvätt. Jag är här, det är Röven Joakim och jag tror och Gaming Girl kanske har hjälpt det. Jo, det står här. Byggaren är Gaming Girl och Raven Joakim. Och det är 14 däck på båten. Den är 308 blockar lång, 47 blockar bred. Och båten heter MS Bavette. Kanske jag säger det rätt, tänkte jag säga. Kanske jag säger det fel, kan vi vet. Vi får se. Jag har spelat lite mycket andra spel, så kontrollen i Minecraft är ganska ovant. Se, det var en väldigt kul bro då. Jag likte den. Så här är första rummet. Säkert hur de checkar biljetter och jag vet inte helt. Jag måste bara kika lite. Är det några bankar och lite sånt forskjellig? Crew only, där kan jag inte gå in. Jag är inte någon crew på den båten här. Det få vet att jag har faktiskt jobbat på båt tidigare. Jag har varit vasker på en båt. Det här är mannskapsdäcket. Ah, okej. Då borde jag väl egentligen inte vara här. Vi är under maskinrummet. Oh, kult. Jag tänker ju att lobbyn är det första folk som inte snik sig in crew-dörren. Men de har allerede sprungit ifrån mig. Hjälp! En upp. Oj, det är mer choppa här. Grejt. Dere är lite frask. Dere är det. Ingen inte. Okej, grejt. Gaming Girl ser ut som att passa på att jag följer med, så det är ju bra. Det är väldigt snilt av dig. Här är någon choppa. Steakhouse. Oh. Vel, det er jo veldig kjekt med mat da. Det var litt mørkt inn på kjøkkenet. Men det er vel ingen på jobb akkurat nå. Så det er vel derfor det er mørkt. Spare strøm og alt det der. Her er lobbyen. Oh. Den var jo kul da. Her står det en fyr også. Tobias. Oh. Det var... Det var högt under taket här. Jag kände mig väldigt liten. Så här då skäm. Oh, jag tänkte säga här skäm folk ifrån, men det var faktiskt. Oh, kult. Det här var stilig då. Här är det crew only igen. Pröva att följa med. Tack Gaming Girl för att du passar på mig. Det är bra. Jag är gammal dame som går lite trögt. Oh. Kan ta det här först. Och det här är en... Åh! Kult! Det är scena här. Kan jag gå upp på scena här? Och hålla talet. Jag tar det faktiskt. En talet. God dag. Mitt namn är Hildur. Och jag har på mig bondekläderna mina. Jeg skulle egentlig bytt til den vanlige skinnen min, men jeg glemte det. Så det er jo fint. Tror om de likte talen min. Ok, så jeg tror vi skal til ballsalen nå. Oh! Nice! Her er det også en sånn fin talestol. Jeg likte måten jeg må bygge den på. Veldig lurt. Det var veldig fint her også, for her kan man liksom sette og spise, så kan man høre på musikk. Nomel er her. Hvor har du Nomel hen? Wow. Er det sånn Nomel ser ut nå? Du har blitt så voksen, Nomel. Så her kan de sette og spise og kose seg med mat og sånn der, også hvis de har lyst til å danse. Kan de gjøre det her? Ui! Det er jo koselig. Og kino?
Oh. Nice. Her likte jeg. Når jeg på kino, så liker jeg å sette sånn cirka midt i. Kun for privatleie. Oh, ok. Jeg liker å sette sånn midt i, for da ser jeg ganske bra. Eneste problemet er at det kan sette noen høye folk framfor meg. Og det er jo irriterende, for jeg er ikke så høy. Femstjerners middag. Nice. De lyskronene i taket da var kul. Og lyset på veggen da, for så vidt. Det var stilig. Fancy gulv og... Sjekk kjøkkenet. Det kan være lurt. Vi må sjekke at det ikke er noe rotta eller kakelakka og sånn der. Det er veldig lurt. Her er det kjøkkenet her? Ja, det tror jeg ikke. Er det her lugaren, kanskje? At det her er sengen? Kanskje? Lugaren bruker å være ganske trang, kanskje, så det er... Service elevator, her. Her er kjøkkenet. Ah, fancy. Gamergirl driver å synge og danse. Her var det jo koselig da. Den største ombord. Ok. Det er masse sofa og... De kan gå ut her. Jeg hadde rettighet til å åpne opp døret. Nice. Jeg har ikke render distance på så veldig lang da. Men det er vel egentlig bare hav å se. Privat balkong. Ja, det er herlig. Hvis jeg hadde en cruisebåt, så ville jeg jo ha hatt en privat balkong. Her kan man ligge og sole seg og slappe av. Vi kan ikke ligge i Minecraft da, så vi bare croucher. Og stakkars gaming girl får ikke lov til å ligge her. Det er ikke plass. Eller jo, du kan ligge i foten igjen. Det går bra. Er det en liten kafé-ting-tang? Brethren Diner? Nice! En galley? Åja! Her er kjøkkenet, ja! Kult! Så da, her nede er lobbyen da. Nå er vi helt oppe. Og det kjente bassenget. Her bort. Nice! Kjenner vi noen folk her da? Nei... Gaming girl er der. Hun tar bomba, tydeligvis. Men det er jo kult da. Valpepusen. Jeg vet ikke hvem det er. Skal vi plaske litt? Vi må nesten det. Ikke hvorfor de har på seg så mye kleia i badekar... Nei, badebassenget. Har de vært i sprutene? Uff da. Det var ikke helt bra. Jeg tror dette er et sånn varmebasseng. Eller boblebasseng, kanskje. Vi ordner litt boble når vi hopper opp og ned. Enda en lounge. Det er tydeligvis veldig mange lounger på båten her. mange av dem ombord, ja. Det er bra vi er enige da. Men det er jo ganske mange folk som er på denne båten her, vil jeg tro. Og derfor er det jo greit at de har forskjellige plasser å gjøre seg. Så det ikke blir så trangt og kaotisk. De har gym her også. Det var en smart måte å ordne sånn vekte på da. Det likte jeg. Lurt. Her tror jeg er tredemølle. Så her kan vi drive og gå, mens vi ser på havet. Så kan vi hoppe mellom tredemølle. Det er litt sånn farlig da. På rommet mitt. Her er mitt eget rom. Kanskje bare et lite bøttekott eller noe sånt de har ordnet til. Vet ikke.
Det her var ikke noe bøttekott. Er det her mitt rom? Er det her var et lite bøttekott da? Åja, det er badet, ja. Ok, så her kan jeg dusje. Er det en vask? Det var en smart måte å ordne vask på. Her er toalett, tror jeg. Steng igjen der. Soverom. En pult, hvor jeg kan sette og skrive på boka mi. En hems. Jeg liker hemsa da. På høtta så har vi en hems. Det er koselig. Det var akkurat det jeg tenkte jeg skulle spørre om, så. Om vi kunne gå hit og se. Så her er... hva det heter ombord på båta? Brua. Her er brua. Det er her de styrer båten ifra. Der er en liten krok de kan sette i. Og så her setter sikkert kaptein, og så er det styrmann som setter her. Og så driver de og fikser sånn at båten ikke krasjer i isberg og sånn her. Kaptein Hildur. Ja, det hørtes koselig ut. Skulle ha hatt med en Dimitar da, han er jo egentlig en kaptein, så han kunne jo sitte her og styrt i lag med meg, så kunne jeg være styrmann i stedet. Eller styrkvinne, eventuelt. Vet ikke hva det heter. Heter jeg bare styrmann, kanskje? Kan godt være. Men dama kan også være styrmann. Bare så det er sagt. Pizzeria og sushibar. Nice. Det var koselig og fargerikt her inne, da. Her er en restaurant. Den var koselig. Det var veldig fint, egentlig, med den disken der. Det lignet faktisk på en sånn, litt sånn gammeldags pizzeria. Og en liten modell av båten. Den var jo faktisk ganske kul, da. Den likte jeg. Den var artig. Nightlift bar. Ok, så her har de buffet. Da kan du spise så mye du vil. Bli god og mett. Tjukk og god. Her kan du forsyne deg. Det var litt tomt akkurat nå da. Men det går bra. Jeg er ikke sulten uansett. Ikke ennå i alle fall. Kanskje etter kort. Så her har vi utsikt over bassenget vi var på. Det er jo nice. Ok, så her... Greit. Takk. Det var en søt liten flygende ting. Så her er den båten som er kuttet i to. For å liksom ha en sånn viss oversikt over hva som er hvor. Så vet ikke, kanskje vi bare skal fly oss en tur og se. Og vi ser noe vi ikke har sett før. Se, der er salene. De har vi sett før. Her er lobbyen. Der er det kinoen er under lobbyen, ja. Så her er ballsalen. Den kjenner jeg igjen. Vi ser... Der er det gule rommet. Det husker jeg også. Dette rommet lurte jeg litt på. Jeg tror dette er kanskje en butikk. De kan kjøpe seg klær og sånn. Jeg tror det. Dette er en trapp som mannskapet bruker. Hoi! Og nødtrapp. Ok. Det så ut som en veldig tung og lang trapp, da. Stakkars dem som jobber her. Ja, det... Jeg kan være enig i det, altså. Men det her er jo en veldig lur måte å få til å ordne et kart over hvor ting er hen, da. Så det er jo kjempekult.
Fordi at det var en stor båt, og jeg hadde virkelig ikke peiling hvor jeg var han mesteparten av tiden. Og det var første gangen jeg faktisk har vært på denne båten da. Generator. Ok, så det her er maskinrommet. Ja. Kult. Her er masse knapper å trykke på. For å holde skipet flytende, tenkte jeg. Bow thrusters. Kult. Oh. Sånn. Skal vi se hvor vi skal hen, da. Oh. Så den her styrer motoren, hører dere, propellene. Ah, ok. Ja, det er viktig med propellene, fordi at det er dem som gjør at man kan svinge båten, mer eller mindre. Er det her propellene, tenkte jeg å si? Hva er det her for noe? Åja, ok, så det skal bare være ninje her, ja. I see. Generatorer. Åh, oh, jeg likte den oransje fargen. Det var sånn passelig, sånn maskinfarge, på et vis. Hvis det er logisk. Fuel tanks. Så her har vi bensin, eller drivstoff. Ja, store tanker. Når man trenger mye drivstoff her. Sånne her type maskiner, tenkte jeg å si. Engines. Har vi vært her? Jeg bare snik meg inn. Og kikke litt. Ah, vel, her kan de sette og holde på med ting. Trykke på ting og styre ting. Slik finner du rundt om. Ok. Oh, så her kan du gå over hovedmotoren da. Det er jo litt kult da. Da har du jo en viss oversikt. Oh! Nice! Ok, så det her tror jeg er stab. Rommene da, tenkte jeg å si. Fire på et rom. Det høres litt kjedelig ut, da. Her var det litt sånn støvått, da. Ah, festemann. Ah, så det er sånn rulle med tjukke... Jeg tenkte å si tau, men det er vel mer kjettinge de bruker, ikke da? Eller bruker de vanlige... Jeg tenkte å si vanlig tau, men tau? Litt usikker. Men... Det er i alle fall noe du fester med. Så det er jo kult. Det er derfor det var spindelvev her. Og den garderobe. Ah, kult! Ja, så her spiser man skapet mat da. Det var litt sånn trist her inne, da. Ikke noe særlig lys, og ikke noe mye farger. Fint kjøkken, da. Så det er jo bra. Lastrom. Ok. Oh. Ja, det er jo... Ja, for stor last. Eller plass til en god del her, i alle fall. Så det er jo bra. Oh! Nice! Så her er danseklubben. Her står sikkert DJ'en. Ordner musikk. Sånn at folk kan danse. Så kan folk sette seg her og... Drekk alkoholfritt øl, hvis de vil det, og... Her er det vel en eller annen spiseplass, tror jeg vært. Har vi vært her tidligere? Litt usikker. Det har vært så mange spiseplasser.
Ja, så här startar vi. Här har de livbåtar. Tror dere det går an å gå inn i den? Nei. Jeg er for stor til å kan fære inn i den. Men det går bra. For hvis båten krasjer, så kan jeg fly. Vi tar en snarve inn. Så her er de vanlige rommene. Her er det et lite soverom. Og et toalett. Ikke en vask engang. Du får ikke lov til å vaske hendene. Jeg tror at du har vært på do. Men det er noe greit. Du har en liten skjenk. Og en seng. Og en liten, liten balkong. Og så rett ut i lobbyen. Så du kan se ned på dem som kommer inn i lobbyen. Og så har de et kasino. Her er smykkebutikk og giftshop. Fancy. Og her er kasinoet. Nice. Så her kan du spille ting og tape alle pengene dine. Søt og greit. Her er et roulettehjul. Det var kult når jeg hadde det, da. Jeg byr på nummer to på svart. Eller noe i den duren. Jeg vet ikke helt hvordan. Sånn rullett. Det er rullett, gjør det det heter. Har ikke gamblet så veldig mye i mitt liv at jeg vet så veldig mye. Så en annen type lugar, med turkise senger, det likte jeg. Og et vindu, jeg tenkte å si at du kunne hoppe oppi, men det går ikke an. Vindulugar, ok. Ikke bindu eller sindulugar. Det er så irriterende når man skriver feil, sant? Og så skal man rette feilen, og så skriver man feil igjen. Her er en annen dusj, et toalett. Det her er en vask, og det her er toalett. Og det regner tydeligvis. Det er jo koselig. Uff. Det var... Jeg sa koselig, men egentlig er det litt trist. Kan jeg ha lei i konferanserom? Kan jeg få steng døra selv? Konferanserom. Nice. Da kan jeg sette på YouTube-videoene mine her, og så bare, nå skal dere se på, og så skal dere kommentere. Og så bare setter meg her, og ser på at andre folk ser på mine videoer. For det har jo ikke vært kleint i hele tatt. Uff. Så her står vi da. De som har sett Titanic vet vel hva han, Reven Joachim, snakker om. Vi står på den perfekte plassen. Og da vil jeg bare si det her var en skikkelig kul båt, og jeg håper dere likte denne videoen, og takk til Raven Joachim og Gaming Girl for at jeg fikk lov til å se på denne kule båten. Og så husk å kommentere og gjerne gi videoen en like, det hjelper meg veldig. Og ha det bra.